Nå holder vi jo da til i Nord-Norge, og Nord-Norge er jo en litt spesiell situasjon. Det har jo vært en sånn tradisjonell tumleplass for forståsegpåere og spesialister opp gjennom årene, og det er veldig mye derfor vi har det som vi har det. Ja. Men vi har det jo stort sett bra da. Men noen er jo blitt lei og har reist sørover og tatt seg jobb som politimester i Oslo og som sjef i Norges Bank og sånt. Og, men ikke alle har gjort det. Noen har jo også reist til sjøs, og det var det en kar som hadde gjort i nærheten av der jeg bor. Og han hadde kommet tilbake igjen etter 15 år, da hadde han anskaffet seg en papegøye. Og denne papegøyen ble jo utrolig flink å snakke etter hvert. Og så merket han at telefonregningen begynte å bli merkelig stor. Så han skjønte jo at denne papegøyen var begynt å ringe i telefon i tillegg. Og han syntes jo det var artig, det skulle han vise frem til naboen når de kom på besøk. Men så en dag så står det altså en skinnsalong til 32 000 i korridoren han kommer hjem. Og det skjønner han at dette er det papegøyen som har gjort. Og han tar da tak i papegøyen, røsker han ut av buret og sier, du, en gang til sånn bestilling av varer, så skal jeg stifte deg opp på stueveggen, sånn at du vet om det. Han var jo en tøffing, han har vært sjøss i mange år, han er karen. Og papegøyen ble nå kastet inn i buret, men med døra åpen som vanlig, og var nå litt forskremt. Og så kommer han hjem 3 dager etterpå, da det tippet 4 hektoliter koks i oppkjørselen hans. Og han skjønte at her var det papegøyen, så han skrev over koksdungen inn, røsket papegøyen ut av buret, og uten noe mer dikedaria så stiftet han denne papegøyen opp med utspilte vinger på veggen. Og utføringen til hjelp for å fjerne denne koksen. Og mens papegøyen henger der, så ser han seg litt tankefullt ut i rommet, og så får han øya på en sånn der krucifiks som henger ved siden av ham, med en sånn Jesusfigur på. Og så ser han på ham, og så ser han seg på nytt tankefullt ut i stua, så sier han, snur han seg mot krucifikset, sier han, du, hvor mange hektoliter har du bestilt?